ønsker vi velkommen til høring om dokumentforslag fra Per William Mønsen, Hansbø, Kjelland, Asmir og Per Sandberg om å forby hijab, nikab, burka og andre religiøse eller politiske symboler som del av arbeidsantrekk for norske dommere. Dokument 842 S 2010-2011. Vi starter med Hans Rustad, journalist, fra Dokument. Vi har satt av 10 minutter til hvert tilslag, så vi regner med at du holder et innlegg, sånn at vi også får tid til å stille noen raske spørsmål. Du disponerer tiden selv innenfor de 10 minutterne. Vær så god. Da, takk for det, ærede representanter. Jeg mener, hører du meg? Nei, du må trykke på den røde knappen. Den, ja. Jeg mener at dette er en veldig viktig sak. Jeg tror den er... jeg tror det er et historisk vedtak, og at det påligger Stortinget et veldig stort ansvar hvis det vedtaket som Domstoladministrasjonen har helt overraskende snudd 180 grader under høringsrunden, at et administrativt organ kan treffe et vedtak med så store konsekvenser, er foruroligende. Jeg håper at Stortinget støtter forslaget fra Fremskrittspartiet. Gjennom innvandringen så er Norge blitt en del av en global verden. Vi er blitt en del av blodomløpet til den muslimske. Det merker vi i form av, vi kjenner det i form av sikkerhetstrusler, men den ideologiske, religiøse og kulturelle biten er mye viktigere. Vi kjenner den i form av kulturkonflikter, integrasjonsproblemer i det sivile samfunn. Men her snakker vi om da lov og rett, rettssystemet, som er noe helt annet, fordi det både har med noe av det viktigste i et sivilt samfunn, nemlig rettferdighet, regulering av forholdet mellom stat og borgere. Og det hviler jo på nøytralitetsprinsippet. Hvis man bryter det og innfører spesielle regler og tillater altså politiske eller religiøse symboler på dommersiden, så åpner man en Pandoras eske. Man kommer til å utløse et spørsmål om legitimiteten til rettssystemet. Og det er veldig alvorlig. Fordi borgerne går ut fra at staten og myndighetene forvalter rettssystemet på de verdier som det norske demokratiet hviler på. Det er slik at hijab, hvis vi da skal snakke konkret om det, for de er det mest aktuelle symbolet, står for politisk islam, som har verdier og holdninger som er uforenlige med de verdiene det norske demokratiet hviler på. Så man planter da en konflikt, verdikonflikt, inn i det norske rettssystemet, og man må ikke tro at den konflikten vil gå over hvis dette vedtaket til DA blir stående. Det kommer til å bli en kilde til konstant uro, og det kommer til å reise spørsmålet om tillit til myndighetene, til den politiske prosessen. Og resultat, jeg kan forutse at det antagelig da vil bli, Norge vil bli stevnet for domstolen i Strasbourg, der har det vært 8 tilsvarende saker, og alle har endt med at man har sagt at det ikke er noe rett å bære hijab, og det gjaldt arbeidsplass og skoleundervisning, og her er det altså snakk om et dommerembete. Så jeg tror stortingsrepresentantene må tenke seg veldig nøye om før man lar deres vedtak passere. Ja. Takk, da har jeg sagt det viktigste. Tusen takk for det. Da har vi noen spørsmål. Først spørre saksordfører om du har
Tove Lise Torve, om du har spørsmål. Da det Hans Frode Kjøen Asmi fra Fremskrittspartiet. Jeg lurte på om du kunne, altså du sier her at hijab står for politisk islam, altså gir uttrykk for det. Kan du utdype litt mer hva du mener hijaben uttrykker og står for? Ja, altså, hvis dere så filmen til Walid Kubaisi om fremveksten av hijab på egyptiske, hvis vi nå skal snakke om et aktuelt tema, egyptiske universiteter, under Vikan har jo også snakket om det, du så nesten ikke hijab i Kairos gater på 70-tallet, og nå har det altså vokst som vannroser, hvis man ser disse skolebildene, hvor alle har det, fordi det, poenget er at hijab, ikke bare sier noe om holdningen til det mennesket som bærer det, men det ligger også en holdning, altså en fordømmelse, en vurdering av de menneskene som ikke bærer det. Og det er blitt et veldig viktig symbol for politisk islam, å ha kvinner under kontroll, og på en måte man driver en slags offentlig misjonering ved å gå med hijab. Det er ikke for ingenting at det forslaget som kom for 2 år siden om hijab i politiet vakte så sterke reaksjoner. Publikum har ikke oppdaget ennå at det er vedtatt å åpne for hijab i rettssalen. Og pressen har fortiet dette vedtaket. Så den dagen du får en sak, og det synes jeg er å torpedere prosessen, for den dagen du får en sak med en dommer i hijab som skal forhøre en kvinne som er i en voldtektssak eller noe, det dukker opp sånne konstellasjoner, så kommer det til å bli ramaskrik. Det er ikke bra for demokratiet, det er ikke bra for integreringen, og hvis man tillater det, så vil, og det blir politisk kamp, så vil muslimer, mange da, ikke alle, men en del vil føle at nå blir vi igjen skviset, for det vil de nødvendigvis måtte bli, hvis man gir en sånn konsesjon. Takk. Da var neste spørsmål fra Akhtar Chaudhry fra SV. Ja, takk skal du ha. Du er veldig opptatt av nøytralitet, og det er et meget godt prinsipp. Jeg lurer på om du kan kommentere at det fortsatt er sånn at det er kongen som er kirkens overhode. Det er fortsatt sånn at vi begynner å bli mer og mer bevisst over vår kristne kultur. Det er et begrep vi stadigvæk hører. Det er sånn at vi markerer kristne høytider på offentlig, og vi hører på statskanal hver dag, andakt tidlig på morgen, klokka 8-15. Mener du at dette er neutralitet? Chaudhry, jeg tar gjerne en diskusjon med deg om kringkastingen og statskirken og religion, kristendommens plass i Norge, nå snakker vi om hijab i rettssalen. Jeg tror det blir en noe vidløftig diskusjon, en avsporing rett og slett. Takk, da var neste spørrer, og det blir vel siste spørsmål, Stine Renate Håheim fra Arbeiderpartiet. Ja, takk. Du skriver jo mye om hijab. Jeg regner med at dette også er et notat fra deg. Om hijab. Jeg lurer på om motstanden mot hijab er prinsipiell, sånn at du er mot alle andre religiøse og politiske symboler i en domstol. Er det da andre endringer du også ser for deg må gjøres? Altså, man kan jo tenke seg at spørsmålet om turban vil dukke opp. Vi kjenner jo, altså det er jo ikke til å komme forbi at dette har noe å gjøre med det som kalles det multikulturelle som ideologi, hvor man i Storbritannia har hatt saker hvor kors er blitt, altså hvor kristne føler seg diskriminert, og dette er det er veldig uheldig at de konfliktene dras inn i rettssalen. Nå må det sies at Tore Langbakk, som er direktør for DEA, også da i siste juristen, åpner for sharia-råd i Norge, eller altså stiller seg sympatisk etter et besøk i England. Så det stopper ikke her, tror jeg, hvis man først tillater dette her. Jeg vil ikke et kort spørsmål til fra Åse Michaelsen fra Fremskrittspartiet. Ja, det er kort. I England så er det jo sånn i rettssalen så benytter dommerne seg av parykk. Fortell meg hva du tenker om det, om det er et uttrykk for nøytralisering. Takk.
Ja, det jo en spesiell engelsk rettstradisjon som ikke vi kjenner. Vi har jo bare de sorte kappene, men det jo en måte å vise neutralitet på, ja. Ok, da sier vi tusen takk for ditt bidrag til høringen. Da neste deltaker Human Rights Service, Verita Karlsen, daglig leder, Hege Storeiv, informasjonsleder. Det Rita Karlsen som møter, skjønner jeg. Ja. Vær så god. Jeg får å være begge to. Ja. Da har vi 10 minutter på samme måte. Da vil jeg først benytte anledningen til å takke for at vi fikk lov til å komme. Det fremsatte forslaget går på et forbud mot politiske og religiøse symboler i domstolen. HRS kan ikke støtte det fremsatte forslaget. Til tross for at vi mener at hensikten svært god, og således støtter vi hensikten. Det for, når vi ikke støtter forslaget om et forbud, så det knyttet til at vi mener at kappeforskriften i dag, med tilhørende etiske regler for dommeradferd, de i tråd med hva som Stortingets intensjon. Stortingets intensjon har etter vår oppfatning aldri vært å åpne for politiske og eller religiøse symboler i domstolen. Vi også imot forslaget fordi at vi mener at å gå inn på den særlovgivningen og det å presisere forbud i gitte lover og regler en uheldig utvikling. HRS har vært både pådriver og støttespiller for særlover. Og da kan vi spesielt nevne loven mot tvangsekteskap og kjønnslemlestelse. I ettertid så ser vi at dette uheldig. Vi har allerede nedfelt i lovverket både et forbud mot tvangsekteskap og et forbud mot å ødelegge sjel og helbred, for å si sånn. Sånn sett så disse særlovene og disse presiseringene av forbud en politisk markering, og det mener vi ikke lovverket skal brukes til. Det vil være det samme som vi legger oss på i linje med at vi forlanger at for eksempel en mikrobølgeovn skal komme en forskrift eller en veiledning der det står at du ikke skal putte katta inn i. Og vi ser ikke at dette en bra utvikling. Når vi likevel støtter hensikten, så det som sagt fordi at vi tror at det Stortingets intensjon at man ikke skal ha en domstol som representerer annet enn nøytralitet, objektivitet og aktverdighet. Hele kappeforskriften bygger på verdigheten. Og hele, når man ser på kappeforskriften i seg selv, hvor detaljert den regulerer både krage, størrelse, stoffvalg, så sier det noe om hvem du både står fremfor, og det sier noe om sakskompleksiteten, altså alvorligheten i saken, og det jo derfor også de sier at man skal kan bruke kappe i tingretten. Men dette handler om en fremtoning. Dette handler ikke om en persons faglige opptreden. Det helt irrelevant. Det som relevant her den personlige fremtoningen til vedkommende. Dommeren har ikke trenger ikke å si et ord, og man vet veldig mye via symbolbruken til kappe. Men vi vet ingenting annet om vedkommende. Den samme person bærer av noen religiøse eller politiske symboler, så gir det også en helt annen type kommunikasjon. Og når hele kappeforskriften og reglene for dommeradferd bygger på nøytralitet, objektivitetsprinsippet, så ser vi at det å begynne å symbolisere eller kommunisere via andre symboler, det kan svekke tilliten. Det kan også styrke tilliten til vedkommende dommer, for å si sånn. Men i hele til domstolen så svekker det, fordi at man har en annen type kommunikasjon. Vi mener at domstolsadministrasjonen i sitt høringsnotat i 2009, det første de kom med før de snudde, altså, da hadde de en meget konsekvent og prinsipiell vurdering. Da vektla de nøytralitet, likhetsprinsippet, og de understreket erkjennelsen av at dommeradferd betinger personlige begrensninger.
Når det gjelder dette med å fremtre nøytralt, så er det spesielt viktig det man sier at her snakker vi om en fremtoning, ikke en opptreden. Derfor så er det ikke hva dommeren selv måtte mene om sin symbolbruk som er det sentrale, men det er hvordan dette blir oppfattet av andre. Vi er alle like for loven, og den representerer dommeren ved sin forvaltning. Men jeg vil spesielt i denne sammenheng vise på de etiske reglene for dommeradferd. Og jeg har lyst til å sitere to sentrale punkter. I punkt 4.2 så står det: «Ettersom en dommer konstant er i allmennhetens søkelys, må han eller hun akseptere personlige begrensninger som kan bli ansett som byrdefull for en vanlig borger, og bør gjøre dette frivillig og gjerne.» Jeg vil peke på to ting. Her står det: må dommeren akseptere personlige begrensninger? To, bør gjøre det frivillig og gjerne. I punkt 4.6 er de personlige begrensningene enda klarere. Her heter det: en dommer har, som enhver annen borger, rett til ytringsfrihet, religionsfrihet, organisasjonsfrihet. Men en dommer skal ved utøvelsen av slike rettigheter alltid opptre på en slik måte at dommerembetets verdighet og domstolens upartiskhet og uavhengighet bevares. Dette tilsier for oss at de etiske prinsippene de forlanger at dommerne godtar personlige begrensninger, nettopp med henvisning til den rollen de utøver og hvem de representerer. Og sånn sett så kan ikke HRS si at argumenter for eksempel knyttet til diskriminering, manglende ytringsfrihet eller manglende religionsfrihet er gyldig. Det er ingen som forbyr en dommer å være eller å bekjenne seg til kristendommen, islam, jødedommen, hva det måtte være. Men i domstolen, og jeg vil påpeke, det er ingen menneskerett å bli dommer heller. Men i domstolen så skal vedkommende representere den norske stat, okay, ved de symbolene som staten representerer. Er man uenig i statens symbolrepresentasjon, så må man endre grunnloven. Og derfor så kan vi si at de begrensningene som fremkommer i domstolen, det er at vi ikke godtar en kristendommer eller en muslimsk dommer. Der setter vi begrensningene. Vi sier at denne kommunikasjonen er vi ikke interessert i. HRS mener således at kappeforskriften med de gjeldende etiske reglene for dommeradferd, de ivaretar Stortingets intensjon med at det ikke er åpent for bruk av religiøse eller politiske symboler. Og HRS finner det derfor på sin plass at Stortinget ber regjeringen om å presisere denne intensjonen overfor domstolens administrasjon. Takk. Ja, takk for det. Da har vi par tre minutter til spørsmål. Først saksordfører Tove Lise Torve fra Arbeiderpartiet. Ja, det var en interessant tilnærming Human Rights Service har til det her forslaget. Jeg har jo forstått at dere er veldig bekymret for om det skal bli tillatt med den type religiøse kulturelle symboler for dommere. Men dere mener bestemt at man ikke behøver å vedta det. Men dersom det er slik at det nærmest er bare dere som legger den tolkningen i det her, hadde det ikke da vært bedre å forby det slik at man slipper å få slike tilfeller som dere da frykter? Heldigvis er det Stortinget som er øverste myndighet i dette landet. Og hvis Stortinget presiserer hva Stortingets intensjon med kappeforskriften er, som er vedtatt ved en kongelig resolusjon fra 1889, så er dette til vår oppfatning at Stortinget presiserer hva som er fast sedvane og hva som er Stortingets intensjon. Takk, vi har to spørsmål til. Hvis vi tar de raskt, så kan vi rekke det. Akta Sjåder i Freise. Ja, takk skal du ha. Jeg formoder at du vil være enig med meg at rettsvesenet, både de lovene, de er satt til å tolke og implementere, de tradisjonene, de er utformet etter, og ikke minst bekledning og så videre, er som resultat av vår kristne kultur.
Og hvis vi enige så langt, så betyr det at alle som bekjenner seg til den evangeliske lutherske tradisjonen, de føler seg vel i rettsvesenet og føler seg hjemme. Men med det, og særlov er ditt hele poeng, og da spør jeg, ved å forbi at andre religiøse plagg ikke skal kunne brukes, blir ikke det en særlov for de andre, alle andre som ikke bekjenner seg til lutherske tradisjon? Vær så god. Jeg mener utgangspunktet for spørsmålet er grunnleggende galt. Vi ser ikke at domstolene i dag representerer eller fremtoner den kristne kulturarven på noen som helst måte utover de symbolene som staten representerer. For å si det sånn, staten har jo i sitt emblem kors. Jeg lurer på hvorfor ingen stiller spørsmål ved løva, men ved korset. Takk. Hans Frode Åsmy, kort. Bare en litt viktig presisering. Altså, domstolene representerer ikke norske stat. Så hvis dere mener det, så er ikke det noe særlig bra å hevde. På en annen side, så vil jeg bare... Dere er imot at dommere skal kunne bruke hijab. Ja, takk. Det vil jeg gjerne bare presisere. Vi mener at det har aldri vært åpnet for bruk av religiøse og eller politiske symboler, effekter, plagg i domstolene. Og vi mener at det er det Stortinget bør presisere, ber regjeringen presisere overfor domstolen. Ja, da sier vi tusen takk til deg for bidraget. Da er det PAK-jurister Sundeep Singh Pawan Said. 10 minutter. Er dere til stede? Ja, vær så god. Da er det 10 minutter til disposisjon, som dere planlegger selv hvor mye tid dere vil ha til spørsmål. Vær så god. Hallo. Ja, vi er fra PAK-jurister, og som denne debatten viser, så er en av de viktigste begrunnelsene for å forby religiøse hodeplagg i domstolene at domstolene skal være nøytrale. Til dette kan det for det første innvendes at ingen dommere er 100% nøytrale uansett, uavhengig av klesdrakt. Undersøkelser viser at det rett og slett er umulig for dommere å forholde seg absolutt nøytrale. Blir jeg utfordret, så viser jeg gjerne til resultatene fra noen av disse undersøkelsene senere. Dessuten er dette forslaget i seg selv unøytralt utformet. Det går bare utover de som bruker religiøse hodeplagg, og ikke for eksempel ekstreme miljøforkjempere, bare fordi de ikke har ytre tegn på sin overbevisning. Begrepet nøytralt er også en relativ standard. Hva som er nøytralt og ikke nøytralt forandrer seg gjennom tidene. Derfor skal man være veldig forsiktig med å nedlegge slike forbud. Videre er et av formålene med dette forslaget at dette forbudet skal fremme tillit og hindre mistillit blant befolkningen overfor dommerne. Men i dag lever vi i et globalisert og flerkulturelt samfunn. I et slikt heterogent samfunn er det ikke ønskelig at alle dommere skal ha tilnærmet lik eller helt homogen bakgrunn. For et slikt forbud, det gjør i realiteten, er at jurister og jusstudenter som ønsker å oppfylle sin religiøse plikt om å bære hodeplagg, utestenges fra dommeryrket. Og da oppnår man jo i langt mindre grad den heterogene dommerstand som er ønskelig, eller som dagens samfunn tilsier. Og det er dette som vil skape mistillit i nåtidens og fremtidens samfunn. Det å akseptere at folk er ulike vil fremme tillit. Også denne betraktningen om at folk vil ha mistillit til dommere hvis de bærer religiøse hodeplagg, er bare basert på hypoteser. Vi kan ikke la en slik frykt stoppe oss allerede ved hypotesene. For å fremme tillit må man jo et sted starte, og en aksept for bruk av religiøse hodeplagg i domstolene
vil være i samsvar med demokratiske prinsipper og hensynet til folks rettssikkerhet. Dessuten så må vi ha tillit til vårt norske rettssystem og det juridiske fakultetsutdannelse. Det bygger på en kvalifisert juridisk at man skaffer seg kvalifisert juridisk kunnskap og man læres opp i evnen til å foreta solide juridiske vurderinger. Og det bare de beste av de som opparbeider seg denne evnen som går videre til dommerstillinger. Disse verdiene og denne kunnskapen blir ikke plutselig borte bare fordi man har et plagg om hodet. Dessuten skal alle dommer være begrunnet, offentlige, man har ankeadgang, og det kontradiktoriske prinsipp sikrer at dommere hører begge parter i en sak og vurderer alt de sier. Det skal altså svært mye til før et hodeplagg vil være avgjørende for et domsresultat i det norske rettssystemet. I en årrekke nå har det vært debatt, en intens debatt om innvandrere og integrering, og det har fremkommet at innvandrerbarn tar ikke høyere utdannelse, innvandrere ikke integrert nok, og det har vært iverksatt flere motivasjonstiltak for å fremme innvandrernes innmarsj i de høyere utdanningsinstitusjoner. Nå, når denne debatten endelig bærer frukter og andre og tredje generasjons innvandrere tar høyere utdannelse, så ønsker man plutselig å nekte innpass til mange av disse på visse områder av arbeidsmarkedet. Alle som tar høyere utdannelse har jobbet hardt for å komme dit hvor de er, og det et slikt forbud i realiteten betyr at mange av disse får begrenset sine fremtidsmuligheter. For disse studentene som bærer religiøse hodeplagg, så betyr dette at graden deres ikke er like mye verdt som for andre jusstudenter. Jeg vil starte med å problematisere en del av forholdene som representantene, altså forslagsstillerne, har lagt til grunn. For det første så inkluderer de nå politiske symboler i det hele. Jeg vil bare påpeke at kappen har vært påbudt i lagmannsretten siden 1889. Det har gått 122 år siden da, og ingen dommere, selv ikke venstreorienterte coward som har åpen opp sitt politiske ståsted, har ytret noe ønske om å gå med politiske symboler med kappen, og jeg skjønner ikke hvorfor representanten nå finner det påfallende nødvendig å forbi dette. For det andre så kan det være uheldig å samkjøre politiske og religiøse symboler, nettopp på grunn av at det lett kan skje en indirekt diskriminering her, altså likebehandling av ulike tilfeller. Selv det å samkjøre ulike religiøse symboler med ulike pliktaspekter ved seg, kan medføre indirekt diskriminering, og det er viktig å ha i mente. For det tredje så inkluderer representantene nå også nikab og burka. Dette har på ikke noe tidligere tidspunkt vært en del av debatten, men for å gjøre det klinkende klart, så vil pakjurister legge seg på samme linje som domstolsstyrelsen i Danmark, og si at religiøse hodeplagg bør være tillatt, men de må kunne vise ansiktet. Representantene nevner Danmark som et eksempel på forbud, men glemmer å nevne at domstyrelsen i Danmark faktisk gikk imot et tilbud. Forbud. Domstolsadministrasjonen vår, for å gå over til realitetene, gikk også imot et forbud med 7-2 stemmer. Dette fordi de mener at inhabilitetsreglene er tilstrekkelige til å ivareta de hensyn som skal gjøres gjeldende i rettssalen. Representantenes forslag skiller seg også ut på i dette henseende. Det regulerer til og med tilfeller der hvor kappeforskriften, altså kappe, ikke er pålagt. Eksempel ved rettsmegling, og jeg lurer på hva grunnlaget for et så vidt forbud er, om man skulle ønske å gi et forbud. Jeg vil også presisere at inhabilitetsreglene i domstolsloven kapittel 6, som får anmeldelse her, er meget utførlige. De regulerer alt fra samboerskap til økonomiske interesser i en sak, medlemskap i foreninger, og jeg ser ikke hvorfor ikke de også skulle kunne regulere slike tilfeller. Fordi realitetene ved et slikt forbud vil jo være at, sett fra et inhabilitetsperspektiv, vil være at innvandrere, altså minoriteter med religiøse hodeplagg, mister retten
til en individuell inhabilitetsdrøftelse fra sak til sak. Vi blir i stedet plassert i en gruppe. For denne gruppen foretas det en inhabilitetsdrøftelse. Denne gruppen blir erklært evig inhabil, og deretter stempes individene i denne gruppen som evig inhabile. De blir ute av stand til noensinne behandle noen rettssak. Videre så er det også slik at representantenes forslag vil være veldig problematisk å avgrense. Altså, hvor skal man sette grensen? Hva er religiøse symboler som man prøver å forby? Skal man nekte kvinnen hos Smiths venner å gå med skjørt, fordi det å ikke gå med bukse er en religiøs plikt for dem? Skal man be buddhister om å ikke klippe seg, fordi det å klippe seg er en religiøs handling for dem? Skal man pålegge sikere å klippe seg, fordi det å ikke klippe håret for sikere er en religiøs plikt? En av forslagsstillerne er tilhører frimurerordenen. Skal en eventuell ring hos han som symboliserer dette forbi, så hvordan skal man skille dette fra andre ringer? Og som dere ser, så kan dette forbudet være to ting. Det kan enten være direkte absurd, eller det kan være direkte diskriminerende. Og hva man ender opp med vil jo i stor grad avhenge av ordlyden. Og jeg vil også avslutningsvis bare poengtere ironien i at man pålegger en kvinnelig dommer å ta av seg smykket sitt som har et kors, samtidig som hun skal dømme etter en lovsamling hvor det samme korset, i tillegg til helgensymbolet Olavsøksen er. Hun skal sitte i en rettssal der hvor riksvåpenet med kors og Olavsøksen er bak henne. Hennes anke behandles i en høyesterett der førstevoterende har et kors på stolen sin. Og jeg lurer på om representanten er blinde for denne symbolikken. Og jeg tror alle i salen vil være enige at domstolene i Storbritannia hverken fremstår som unøytrale eller ikke har tillit til befolkningen, selv om de tillater religiøse symboler. Likevel så bærer retorikken bak dette forbudet av preget av å hevde dette antitetisk. Takk. Ja, takk. Det har gått 10 minutter, men vi tar et spørsmål. Har saksordfører spørsmål? Da tar vi første som tegner seg til spørsmålet, Hans Frode Kielland Asmy fra Fremskrittspartiet. Krevde å bli dommer, eller ville bli dommer i et islamsk land, muslimsk land, og da skulle bære kors. Dette har vi snakket om før, Osmyr. Altså, i menneskerettighetsspørsmål og økonomiske spørsmål vil du gjerne sammenligne deg med Storbritannia. Du vil gjerne sammenligne deg med Sverige, Danmark. Men i slike spørsmål vil du sammenligne deg med islamske land uten et demokratisk fundament. Og jeg lurer på om tilstanden i for eksempel Pakistan, korrupsjonen der, skal være bestemmende for tilstanden i Norge. Jeg er selv fra India, der kan du gjerne sitte som dommer med et kors. Det sitter selv en sikh i vår høyesterett. Han har sittet der i flere år og er veldig anerkjent dommer. Takk. Takk for det. Jenny Klinge og Akhtar Chaudhry hadde også tegnet seg et spørsmål i den rekkefølgen. Jeg foreslår at vi opprettholder det at vi har gått litt over. Vi har gått på 11-12 minutter på det innslaget her allerede. At vi opprettholder tidsrammen så det ikke blir forskjellsbehandling på det. Så da sier vi tusen takk til dere for bidraget. Så er det siste. Bekim, Antirasistisk Senter, Islamsk Råd Norge, Omod, kommune står det. Anita Ratore, leder Kim. Vær så god. Jo, takk for det. Og så bare nevne at vi også representerer mosaiske trosamfunn og muslimske akademiske kvinner. Jeg må bare ras. Jeg vil takke for anledningen til å komme her med innspill i forhold til denne høringen. Vi skal særlig legge de to begrunnelsene i hva heter presentasjonen her, som er lagt til grunn. Det ene er hensyn til norsk kultur. Og det går jo, altså man får en antagelse av og til at kanskje dette er noe statisk, men vi vet at det er jo ikke, kultur er i endring. Og jeg tenker særlig når det forslaget her vises til kvinner, og sant, det legges vekt på altså en religion og kvinners rolle der, og hodeplagg, så kan vi bare tenke oss hvordan bare kvinner var stilt før i vårt land. De er ikke slik det er nå. Og man ble sett på som uegnet til mange samfunnsoppgaver, nettopp fordi man var kvinne. Og om vi skal snakke om et kulturaspekt som går igjen, så må det være nettopp det at vi tillegger folk altså den lignende uegnigheten
basert på en implicit, altså en forståelse av implicit irrasjonalitet I deres natur, når de da går med turban, kalott eller hijab. Det andre spørsmålet om neutralitet. Og nå har det jo vært nevnt her flere ganger at norske domstoler har riksvåpnet, de har gått synlig med kors på fondsveggen, og alle lovsamlinger utstyrt med tilsvarende. Når det ligger I grunn, så må man spille spørsmål til hvordan religiøs symbolikk som kommer I konflikt med altså, objektivitet og neutralitet, som så, altså, spørsmål om det, når det ene så dominerende, så det greit å ikke noen diskusjon rundt det, mens sjelden forekommende symboler blir gjenstand for diskusjon og forbudsforslag. Og jeg tenker at det forslaget her stiller egentlig flere spørsmål enn man klarer å besvare, og jeg tenker at jeg skal nevne noen av de spørsmålene som vi på en måte reiser, fordi jeg tenker at det må være viktig for dere også å vurdere når man skal vurdere forslaget. For eksempel, menes det at personer som benytter religiøse plagg og symboler I mindre grad enn andre, evner å fatte grundig og forsvarlig avgjørelse I retten, at de evner å være objektive og neutrale? Og hvordan begrunnes I så fall dette? Eller menes det at mennesker som benytter religiøse plagg og symboler I like stor grad som andre, grupper kan fatte forsvarlige avgjørelser, men at grupper I samfunnet feilaktig kan tro noe annet? Og dersom det slik, vil ikke dette forslaget være det samme som å legge seg litt flat for fordommet, og burde ikke Stortinget, I likhet med domstoladministrasjonen, bidra til å motvirke nettopp dette? Og om det grunn til å anta at man har mindre tillit til minoriteter og deres representasjon I domstolene, kan det da være omvendte forhold som gjelder manglende tillit til domstolene ved minoriteter? Religiøse og politiske ståsteder kan også uttrykkes på mange måter utover en ren bekledning. Og hvilken betydning har det når en person kjent for sine politiske eller religiøse standpunkter uten at det nødvendigvis får et synlig uttrykk? Og jeg tenker det litt viktig å vurdere I et land som vårt, som så lite, og det så mange små steder hvor alle kjenner alle. Så vi vet ganske mye om hvor folk står I ting. Og dette I forhold til at det spørsmål om neutralitet som reiser seg. Forslaget innsynende at en jøde med kippa, sikh med turban og muslim med hijab ikke oppfattes som neutral objektivitet. Og derfor veien kort til å kunne konkludere at det kan gjelde også når vedkommende opptrer uten kippa, turban eller hijab. Og problemet at man har en tro eller at man gir uttrykk for det? Og hvilke konsekvenser vil dette ha I forhold til dommens generelle rolle I samfunn, eksempelvis medlemskap I politisk parti eller statskirken? Og hva med hår, skjegg og navn? Må man endre navnet? Må man ta bort håret? Må man ta bort skjegget? Ikke sant? For det viser jo også noe. Riksadvokaten viste I sin høringssvar til domstoladministrasjonen at det som kjent finnes normer om god dommerskikk, rettens verdighet med videre, at vi dessuten har de mer håndfaste reglene om dommerhabilitet, og bruk av kappe først og fremst begrunnet ut fra hensynet til å understreke domstolenes neutralitet og upartiskhet, også med hensyn til religiøs og politisk forankring. Og etter dommerforeningens syn vil den någjeldende kappeforskning sammen med dommeretiske prinsipper antagelig I tilstrekkelig grad ivareta de hensyn som denne foreslåtte endringen søker ivareta. Og Borgarting Lagmannsrett skrev at Norge langt på vei et multikulturelt samfunn, hvor man I befolkningen møter bredt spekt av holdninger til spørsmål om religion, politikk og andre samfunnsforhold. Og det verdifullt I seg selv opprette et slikt forhold, eller mangfold, også I dommerkorpset. Samtidig gjelder at også dommere, enkeltindivider, preget av faktorer som oppvekstmiljø og livsholdninger. Og det bringer oss til det aspektet som ikke tatt med, som jeg tenker må være viktig for også Stortinget å vurdere. Og det det at prinsippet om representasjon, som også et viktig demokratisk prinsipp, ikke sant, skal domstolene gjenspeile samfunnet. Og det interessant å merke seg at for eksempel Oslo politidistrikt en av de flinkeste til å stille de spørsmålene I sin høringsrunde til domstoladministrasjonen. For de spør, det uheldig at domstolene ikke fremstår som åpne og inkluderende overfor det mangfoldet som Norge gjør? Og det uheldig at man utelukker muligheten til å vise objektivitet har flere sider? Og det som interessant direktøren ved domstoladministrasjonen var overrasket over de høringssvarene som da kom fra Oslo politidistrikt, dommerforeningen, Riksadvokaten og Borgarting Lagmannsrett. For de gikk mot et forbud, og det hadde man ikke antatt. Og grunnen antok man var at ja, de befinner seg I Oslo. De vant til mangfoldet. De vant til de unge menneskene de ser rundt seg her I byen, og de har en tillit til dette. Og I forhold til trusselvurdering og den slags, ikke sant? Oslo politidistrikt jo de som på vegne av oss håndterer nettopp det.
og at de ikke opplever unge mennesker som uttrykker religion som en trussel for vårt samfunn, tenker jeg må være interessant å også ta med seg videre. Og jeg lurer litt på, i hvilken grad har man vært på jussen og sett hvem som der som studenter? For jeg tenker, dette forslaget kommer utrolig prematurt. Og det bra at vi skal planlegge for fremtiden, men sant, hvem hadde antatt at Berlinmuren ville falt? Hvem ville antatt at den største gruppen av minoriteter i vårt land ville være polakker i dag? Vi har ikke planlagt i forhold til det. Så ja, vi må tenke fremover, men hvordan skal vi tenke fremover? Skal vi vise de unge mennesker i vår by at de en viktig del av vårt samfunn, og at vi åpner samfunnet for dem? Takk. Takk, da spør jeg først saksordfører om det her spørsmålet. Da det Jenny Klinge fra Senterpartiet, og så Hans Frode Asmyr fra Fremskrittspartiet. Det de to spørsmålene vi rekker. Vær så god, Jenny. Ja, takk, takk. Vise litt tilbake til det førstemann Hans Rustad sa om at hijab står for politisk islam, som da i direkte strid med de prinsipper det norske demokratiet byer på. Og i den grad da, du enig til det, jeg ønsker uansett en kommentar på akkurat det som også som utgangspunkt for debatten, fordi at jeg har full forståelse for at det her både et stort og vanskelig spørsmål, men for mange så koker det litt ned til akkurat det her. Hva prinsipp er det hijaben viser fram? Og da, et konkret eksempel, så har brukt hva med en kvinnelig dommer i hijab som står overfor en voldtatt kvinnfolk? Altså er det grunn til å ha noen betenkninger rundt akkurat sånt? Jeg tror at man må løfte spørsmålet derfra, fordi dette gjelder ikke hijab, dette gjelder alle hodeplagg. Så det ene vil ramme alle andre. Og jeg tenker at unge kvinner som velger å studere jus, som da går gjennom et jusstudie, og som da går den løypa som må til for å bli dommer, for det ikke gitt at alle blir dommere, så tror jeg ikke at det en problemstilling overhovedet. Og vi ser det samme på alle andre områder når samfunnet endrer seg. Når kvinnelige dommere først møtte opp, ikke sant? Skal jeg ta imot det fra en dame? Når kvinner ble politikvinner, skal jeg bli pågrepet av en dame, liksom? Hallo? Sånn, og det ser man hele tiden at sånn det. Og da spørsmålet, hvordan skal vi imøtekomme det? For jeg tenker, hva heter det? Vi jo ikke, altså jeg ikke lært i forhold til islam, det må jeg ærlig innrømme, så jeg hører at veldig mange snakker veldig mye spesifikt om islam, og ja, og det jo mange retninger, og alt kan være riktig, for så stort religion. Men spørsmålet her snakket om domstolene, her snakket om de reglene som gjelder der, og følger de, og at vi faktisk har, hva skal jeg si, retningslinje og krav til habilitet, som vil kunne overveie alt annet. Takk. Det siste spørrer Hans Frode Kielland Asmi fra Fremskrittspartiet. Ja, jeg konstaterer at dere ønsker at vi skal oppheve nøytralitetsprinsippet i norske rettssystemet ved å tillate da bruk av forskjellige typer hodeplagg som forskjellige etniske grupper bruker. Kristne symboler og forskjellige andre politiske symboler. Dette forslaget innebærer jo en likestilling av alle ved at ingenting blir lovlig, men dere vil altså åpne for at nøytralitetsprinsippet i norsk rett blir borte. Mitt annet spørsmål det var en representant her som hevdet at den sorte kappen er et kristent symbol. Er det noe et synspunkt dere deler? Jeg tenker at du nok har mistolket litt det som vi har sagt. For det handler ikke om å altså, ta bort et nøytralitetsprinsipp. Men det handler om... det som nøytralt for den ene er ikke nødvendigvis nøytralt for den andre. Og det det som også altså, det at kristendommen så sterkt til stede, at man ikke ser det, at man ikke på en måte diskuterer rundt det. Det viser jo på en måte at det så normalt at man ikke ser altså, hvordan det vil forholde seg til andre mennesker. Og på samme måte vil det at noen bruker et hodeplagg ta, altså, hva skal jeg si, vil det ødelegge igjen alt det som kristendommen allikevel gjør i retten? Vi ser på det som nøytralt, ikke sant? Kan ikke andre religiøse symboler også være nøytrale i den forstand at det andre ting som gjelder?
Der det norsk lov som gjelder. Det håndheving av det. Det er habilitetsregler i forhold til det å være dommer, i forhold til å gjøre de oppgavene man skal. Altså, når man avsier dommer, ikke sant, det så mye muligheter for å gripe inn i en sak hvis man mener at det ikke er riktig behandlet. Så spørsmålet ikke om hvorvidt det altså, jeg tror det blir mer likhet, fordi at man sier, vet du hva, vi et demokratisk samfunn. Domstolene skal representere alle, gjenspeile alle. Og at det kommer til uttrykk i noe symbolikk, når det allerede finnes symbolikk der som religiøst betinget. Ok. Tusen takk for svaret og for bidraget. Da har komiteen avsluttet høringen om forslaget, og vi ser frem til å arbeide med det og sier tusen takk til alle dere som har vært med og bidratt til vår høring.